Nå har jeg endelig valgt side I krigen mellom Israel og Palestina. Det skal jeg fortelle deg, men først skal jeg fortelle deg hvorfor. Jeg Ronny Rønning fra Alternativ Media. Palestinere og andre muslimske befolkningsgrupper har, til tross for flere positive enkelttilfeller, gjort hverken Norge eller Europa noe bedre. Snarere tvert imot. Se på europeiske bydeler med sterk muslimsk representasjon, gjengkriminalitet, voldtekter og fornedringskriminalitet florerer I økende grad. Det kastes bort enorme ressurser på integrering som ikke virker. Og hvordan har de kommet hit I utgangspunktet? Det mange årsaker til det. Blant annet så jødiske organisasjoner og profilerte jødiske enkeltpersoner utelukkende for åpne grenser til Europa, men ikke til Israel. Eierskap I globalistiske, storkapitalistiske konsern som trekker tråd og presser på multikultur, masseinnvandring og nedbrytning av vestlige nasjoner, mildt sagt overrepresentert av jøder. Jøder de største pådriverne for finansiering av NGO-er, altså non-government organizations, som jobber knallhardt for å få flest mulig muslimske og andre migranter fortest mulig til Europa. De samme kreftene like stor på å danne og styrke organisasjoner som har som hovedmål å demonisere organisasjoner og personer som påpeker de negative sidene med påtvunget multikultur, samt å fremstille alle hvite mennesker som rasister, unntatt de som helt enige med dem selvfølgelig. Dette kan jeg forklare detaljert, men det kan bli en annen video. Det mange norske og europeiske organisasjoner som Israel-venner, men det vennskapet går utelukkende en vei. Det går til Israel. Som har fått med meg, finnes det, med unntak av noen fjollete prosjekt som for eksempel Vennskapsbyer, så finnes det ingen israelske organisasjoner eller høytstående og profilerte jødiske personer som støtter Norge eller andre europeiske land. De tilsynelatende likegyldige eller motstridige til vår rett til suverene stater, hvor vertskapet skal sikres å være I majoritet I fremtiden. Det her skjer samtidig som de vil holde på Israel som et trygt fristed for jøder, hvor de kan flykte til når Europa med deres egen hjelp blir et shithole. Men det her ser ut å glippe hvis Hamas og andre tilstrømmende jihadister og islamister fra hele verden nå får det som de vil, så har de kanskje satt seg I samme båt som oss israelitene. Hvor skal vi flykte? Det ikke, for nå Europa blir ødelagt også. Det ikke bare jødiske enkeltpersoner og organisasjoner som har et ensidig forhold til vennskapet, men også staten Israel har det. Se hva tidligere sjef for den israelske Gaza-divisjonen, oberst Nimrod Aloni, har sagt. Gaza må gjøres om til parkeringsplass I morgen, og alle arabere deporteres til Europa. Sitat slutt. Dette altså en offisiell holdning fra Israel som ser på arabere som undermennesker og Europa som en søppeldynge. Norges venn. Det paradoksalt at organisasjoner og personer som for eksempel Ervin Kohn I Norge klager på økende antisemittisme samtidig som de bruker Holocaust-kortet for å holde Europas og Norges grenser vidåpen for de mest iherdige antisemittene I hele verden, nemlig muslimene, uten tvil. Og selvfølgelig kaller medstrømsmedia og antirasister oss som påpeker det der for antisemitter. Men hvor disse antirasistene og antisemittjegerne når palestinere og muslimer roper og skriker «Gas the Jews!» og så gassjæl jødene I Sydneys gata I Australia som gjør forleden her? Gidde den rabiate antirasisten og kommunisten Sofia Rana å kalle dem antisemitter og bruke hennes yndlingsord «nazi»? Jeg har ikke sett noen reaksjon fra antirasistisk senter angående antisemittiske tendenser I Australia eller Sydney. Det faktisk helt bomstilt fra den kanten, og aller stillest det fra Ervin Kohn. Men du kan ikke klandre Ervin Kohn for det. Han sitter fremdeles fast I køya si I Auschwitz og leter med lys og lykt etter mikroantisemittisme blant nordmenn.
Så han har selvfølgelig ikke tid eller krefter på å reagere på at palestinere roper «Gass jødene!» i 2023 I dag. Kanskje har han reagert hvis det var hvite europæere som ropte denne oppfordringen til folkemord? Hvordan vil norsk politi reagere om eller når det samme skjer her? Hvordan vil politiet og vårt globalistiske regime reagere om tilsvarende palestinsk sinne sprer seg hit? Og det langt ifra usannsynlig, skal jeg si. Husk at Israel et svært sterkt og besluttsomstyktig land med et meget sterkt militær og en meget god etterretning. Langt bedre enn norske. Og det ser ut til og med at de må slite hardt og brutalt over lang tid for å muligens overleve som folk og stat som det. I motsatt ende har norske myndigheter og norsk politi boosta palestinere og andre muslimers selvtillit med å styrke med å vise svakhet og heller fjerne de som har sagt noe som har provosert dem I stedet for å konfrontere dem når de har gått berserk I gatene. Dette siste har de gjort angivelig for å minimalisere vold. Kanskje de gjør det der og da, men problemet at slik svakhet vil avle vold over tid. Og det her vil vi merke snart. Veldig snart. Jeg ser ikke for meg at palestinere I Australia nevneverdig ulik palestinere I Norge. Så det ikke bare et hypotetisk scenario at vi kan oppleve palestinere I samme flokk som antirasistisk senter med Sofia Rana, side om side med fagforbundet og andre marxistiske organisasjoner som står og roper «Gass jødene!» I Oslos gata. Hva gjør Sofia Rana da? Finnes det noe mer nazi enn å rope «Gass jødene! Gas the Jews!» Vil hun snu ryggen til? Ta avstand? Vil hennes antirasistiske venner kaste egg og sten? Vil antirasistisk senter anmelde det her som antisemitisme og rasisme? Neppe. Vil Ervin Kohn gjøre det? Neppe. Han greier fremdeles ikke å løsrive seg fra køya I Auschwitz for 80 år siden og se det ekte jødehatet I dag. Han virkelig bekymret for økende jødehat I dag? Eller holocaust bare et kort han bruker for å undertrykke meninger fra bekymret nordmenn? Jeg begynner å lure. Vil politiet gripe inn? Nei. Neppe. De vil rygge bakover og gi mobben enda større mot og til selvtillit, mens de løper til tante politimester for å høre mer om forebygging and stuff like that. Ok. Du vil vite hvilken side jeg velger I denne konflikten. Ok. Det må være lov til å si at israelitene nazi når de offisielt omtaler palestinere som menneskelige dyr. Brutaliteten til palestinere nazi når de angivelig blant annet ønsker å gasse jøder og som vanlig voldtar og dreper for fote. Nei, det ikke alle palestinere og heller ikke alle jøder som fæl. Men kan ikke Ervin Kohn dra til Israel og be om israelske skattepenger for å drive en organisasjon som avfyrer enhver kritikk av palestinere og Hamas-sympatisører, hvor han kaller jøder som ikke liker palestinere for rasister? Kan ikke Sofia Rana bosette seg på Gaza og gjøre det samme og kalle palestinere som ikke liker jøder for rasister, antisemitter og nazi, og minne dem konstant på Og det ikke alle jøder som har drept uskyldige sivile palestinere. Nei, det nok tryggere å sitte I Norge og trakassere nordmenn på den måten, og det vel antagelig bedre betalt også. Det svært nærliggende å tro at Vesten, altså Israels angivelige venner, har forsynt Hamas med massevis av våpen og avansert utstyr, både via kollapsen I Afghanistan, da USA greide å kløne til og rømme fra massevis av våpen og ammunisjon for milliarder av dollar, og en gigantisk strøm av våpen til et korrupt Ukraina. Det finnes allerede bevis for at flere av disse våpnene til Ukraina har havnet I Hamas hender. Samtidig flommer det daglig inn med tusenvis av migranter til Europa over Middelhavet, hvor en stor del av dem ligner veldig på sine muslimske venner I Hamas. Man behøver ikke være professor I psykologi for å forstå at palestinere og andre muslimske grupper I Europa oppildnet og inspirert over Hamas sin
militært sett imponerende beslutsomhet og koordinering I Israel. Og de blir oppildnet av europeiske myndigheters svakhet og naivitet. Så av Israel og Palestina velger jeg å stå på Norge sin side. Nordmenn må ikke ta side I denne krigen. Vi behøver ikke enda en sak som splitter oss. Det det globalistene vil. De vil at vi skal velge side og stride mot hverandre. Begge parter I Midtøsten I denne saken her drittsekker, og begge sider har sine uskyldige offre. Og det svir oppriktig I hjertet mitt for alle barn og uskyldige som rammet og som blir rammet av dem på begge sider. Velger du en side, du enten islamofob eller jødehater. Det resultatet av en type antirasistisk senterpropaganda og lignende som innprentet gjennom 10 år. Så når det gjelder konflikten og krigen mellom Israel og Palestina, velger jeg å benytte meg av en metafor. Jeg understreker at det en metafor. En bekjent av meg fra Finnmark sa for noen år siden om de nevnte partene I Midtøsten og konflikten der. La hundene pule. De ikke mine. Alternativ media en totalt uavhengig medieaktør I Norge som ikke får noe som helst støtte som kan påvirke vår journalistikk eller rapportering. En måte du kan støtte alternativ media på å sende SMS til telefonnummer 2003. Hvis du for eksempel skriver AM200 I den SMS-en, så støtter du alternativ media med 200 kroner per måned. Det blir trukket fra ditt mobilabonnement. Og for å stoppe avtalen, så sender du AM200 stopp til det samme numret, altså 2003. Tilsvarende hvis du ønsker å støtte oss med 49 kroner, da skriver du AM49 I en SMS til 2003, og den stoppes på samme måte, bare AM49 stopp. Og du kan støtte oss med 500 kroner I måneden med å sende AM49 til 2003 I en tekstmelding. Stoppes på samme måte som den andre, med AM500 stopp.